Jeg skal bare kikke litt her, altså. Bortover her, og jeg lommer. Ja, jeg beklager, men... Diana! Ja? Får jeg sånn kratte her? Ja, jeg skal gjøre det. Vær så god. Ja, men faen, det her er jo en sigd! Men jeg har jo sagt deg 100 ganger at jeg skulle ha en vanlig kratte. Ja, men jeg skal gjøre det. Uff, ja, men det er litt kort. Sorry, ja, da får vi fortsette, skal vi se. Ja, nei, jeg er liksom den humane typen. Så...